Og vi som industri må være mye bedre til å argumentere for fordelene ved gass i dette perspektivet. Og dette kan vi ikke utsette. Dette må vi gjøre nå. Og hvorfor det? Jo, for en stor del av de kullfyrte kraftverkene, både i USA, men mest viktig for oss i Europa, de skal faktisk skiftes ut over de neste årene på grunn av alder. Og jeg mener derfor at det er et felles ansvar å sikre at gass ikke blir en mulighet som vi gikk glipp av. Men faktisk både et virkemiddel for utslippsreduksjoner, men også for sikker energiforsyning. Med lave CO2-priser fremover og manglende evne i industrien til å vinne fram med denne argumentasjonen og en manglende evne til politikerne til å se dette og gripe det, så mener vi at det kan være en reell risiko for Europa at vi ender opp med en dårlig løsning hvor energiforsyningen baseres primært på kull og nuclear, og på toppen av det en andel av fornybar, for eksempel vindkraft. Det vil ha betydning for klima om vi lykkes, men det vil også i aller høyeste grad ha betydning for Norge om vi vinner frem med denne argumentasjonen. Norge og selskapene på sokkelen leverer betydelige gassvolumer til det europeiske markedet. Tilgjengeligheten til gassressurser på norsk sokkel er gode, og vi har de beste forutsetninger etter vår vurdering for å videreutvikle vår rolle som ansvarlig og også betydelig leverandør av gass. Men vi er altså avhengig av nå at vi klarer å vinne fram med dette perspektivet. Jeg mener at dette er et viktig argument for industrien, det er et viktig argument for klima, men det er i aller høyeste grad også et viktig argument for norsk økonomi. Og selv i velstandslandet Norge så mener jeg at dette er et viktig perspektiv. I Statoil forsøker vi å arbeide meget aktivt med denne agendaen nå. Vi har gjort det over lang tid. Vi tilpasser våre kontrakter til de nye rammebetingelsene innenfor Europa. Vi gjør mer salg direkte mot kraftverk i Europa. Og vi er aktive i Brussel for å sikre at EU benytter seg av den muligheten som ligger til denne kombinerte effekten av CO2-utslippsreduksjoner, og også sikre energiforsyningen til Europa. La meg si noe knyttet til det andre temaet, og situasjonen og fremtidsperspektivene på norsk sokkel, slik som vi ser de. Og for Statoil så har jo norsk sokkel vært bærebjelken. Den vil være bærebjelken for vår virksomhet i mange tiår fremover. Og forklaringen er jo egentlig såre enkel. Det er fortsatt et betydelig ressurspotensial. Vi kjenner geologien godt, og rammevilkårene, de er tøffe, men de er samtidig stabile, som jo er viktig når vi driver en langsiktig industri. Resultatet av denne strategien har jo vært at vi gjennom de siste årene, på tross av den turbulensen som vi har vært gjennom i verdensøkonomien, faktisk har kjørt et rekordhøyt aktivitetsnivå i denne perioden. Vi har holdt en gjennomsnittlig produksjon siden fusjonen på ca. 1,45 millioner fat per dag. Vi har totalt sett boret 190 produksjonsbrønner. Og hvis jeg ikke tar med 2010, for det vet jeg ikke enda, men de to andre årene etter fusjonen, så har vi faktisk gjennom leting på norsk sokkel tilført ca. 650 millioner fat, og vi har gjort 71 funn. Og i forhold til produksjonskapasitet så har vi økt den gjennom denne perioden med ca. 300 000 fat. Og vi fortsetter også etter min bedømming et offensivt leteprogram.
Og det har vært mye kritikk og mange spørsmål knyttet til om Statoil for stor. Jeg forstår den utfordringen, men samtidig så mener jeg at gjennom det klima som vi har sett de siste årene, at det har vært bra for norsk sokkel å ha en flere store aktører som kan ta ansvar og som har balanse til å tåle de motkreftene som vi har sett i økonomien de siste årene. Med det mener jeg ikke å si at vi ferdig. Vi ikke fornøyd. Vi har mye ugjort fremover. Og vi har lansert ambisjonen for våre ansatte i forbindelse med fusjonen at vi skal klare å holde totalproduksjonen på norsk sokkel, altså kombinert olje og gass, på det nivå vi har i dag frem til 2020. Jeg mener vi har identifisert det ressurspotensialet, og vi agerer på det. I sommer satte vi i gang det store undervannsfeltet Morvin. I løpet av året, om ikke lenge, så kommer Gjøa, og dette er jo to viktige felt i dette perspektivet. Og vi fortsetter å levere bra produksjon, og sikkerhetsresultatene også, de går i riktig retning. Vi har aldri vært på det nivået som vi er nå i forhold til alvorlig hendelsesfrekvens. Og det betyr ikke at vi fornøyd. Dette ferskvare som vi må arbeide med hele tiden. Men la meg understreke at ambisjonen som vi har trukket opp, den meget ambisiøs, som ligger i ordet. Og det meget krevende og kraftige motkrefter som vi må motvirke. Og vi nødt til å sette mange tiltak i gang, og vi avhengig av mange samarbeidspartnere skal vi kunne få dette til. I det litt lengre perspektivet som vi snakker på om på denne konferansen, så det nesten umulig for meg å snakke til denne forsamlingen uten å peke igjen på betydningen av at vi får tilgang til nytt areal og innenfor lovende områder. Og jeg mener det viktig av mange dimensjoner, men også fordi jeg tror industrien i Norge trenger noen nye horisonter å strekke seg mot. Og det synes jeg undervurderes en del i det ordskiftet som vi ser rundt dette spørsmålet. Vi har vært tydelige på at vi ser muligheter og lovende områder utenfor Nordland og Troms. Vi vet at dette en krevende politisk beslutning, der mange forhold må avveies, men jeg mener likevel at det riktig for oss som selskap og som industri å peke på de mulighetene som kan skapes av dette. Og dette selvfølgelig også av egeninteresse i forhold til Statoil, i forhold til næringen, men det jo like stor betydning både for landsdelen og for videreutviklingen av norsk økonomi. Og det ikke slik at vi kan utvikle en industri i på av fasong. Vi nødt til å ha kontinuitet slik at vi kan utvikle kompetanse og teknologi og operasjoner i et visst tidsperspektiv. I et lengre tidsperspektiv så det klart spennende for oss det som nå har skjedd mellom Norge og Russland, og forhåpentligvis så ratifiseres den avtalen i løpet av høsten. Men mottrekkene, de må bearbeides. Vi har gjort mange ting, men må gjøre mer. Vi har innført en ny driftsmodell på norsk sokkel, en lik modell gjennom alle anleggene våre. Vi arbeider stenhardt med å industrialisere brønnleveransene, slik at vi skal bli mer effektiv, ha høyere kvalitet på det. Og vi har økt borehastigheten med ca. 25% siden 2007, i godt samarbeid med leverandørene. Og vi arbeider nå veldig hardt med det vi kaller fast-track-prosjekter, hvor målet faktisk å halvere tiden det tar mellom vi gjør et funn til vi faktisk kan sette disse i produksjon. Og vi godt i gang med dette, og jeg ganske inspirert av det vi ser nå. Så i sum så jeg fortsatt optimist på vegne av norsk sokkel, men det krever at vi alle bidrar. Myndigheten må bidra med sitt, de forskjellige oljeselskapene må bidra med sitt. Leverandørene spiller en nøkkelrolle for å få til de tingene vi skal få til i forbedring.
Og de, noen av de tingene vi har jobbet med her, det er bare fornavnet, kraften i det vi skal gjøre fremover, må bli enda større i forhold til forbedring. Så da tikker klokka her, så jeg skal avslutte med et sitat fra den franske generalen Ferdinand Foch, som jeg synes faktisk passer litt på visse områder på norsk sokkel. Han sa en gang når hans tropper kom opp i noen utfordringer under den første verdenskrig, så sa han «My center is giving way, my right is in retreat, situation is excellent, I shall attack». Så med det sier jeg takk for oppmerksomheten.